Fysikk er jo rett og slett det å forstå naturen og forstå universet, forstå alt det vi har rundt oss og det vi ser, og også det vi ikke kan se. Fra det aller minste til de aller største strukturene som vi ser, galakser, galaksehoper, forklare Big Bang, og nå også da mørk materie og mørk energi som vi ikke riktig forstår ennå. Så det er virkelig et meget ambisiøst fag, og det mest spennende man kan finne på å jobbe med.